Ok, hva, hvor er vi? Okay, sarah, sarah. Hvor skal vi? Skal vi ta tak i... Hvilken skal vi... Skal vi synge på låtene? Skal vi begynne nederst, liksom? Ja. Eller vi gjorde jo sist også. Kanskje begynne øverst denne gangen? Begynne øverst. Ja! De ser ganske liksom... Nei. Faen. Skal de lenge frem, eller? Ja, det helt enkelt sånn her på videre. Enig? Nå skal jeg bruke bedre tid, så at vi ikke blir stående i sånn informasjons... Ja, enig. Ja, det kan sånn... Ja. Det kan være ting som slår deg på. Du har den buksa her, Marisa, eller skal jeg ta den mer? Hva gjør vi med den? Passer den ikke for deg? Altså, de... jeg så meg selv aldri i speilet med den, egentlig. Det var dritfin i den, du burde sjekke. Du burde sjekke. Og da kjøper jeg en av det. Det er ganske fikk å ha en sånn sommerbukse. Ja. Du trenger ikke å kjøpe den av meg. For det kan være ganske deilig å bruke som sommerbukse. Ja, men du trenger ikke å kjøpe den av meg. Det kan være ganske deilig å bruke den som sommerbukse. Det kan være veldig fikk å bruke den som sommerbukse. Ja, ja, ja. Det skjer så imma mye ting i livene våre hele tiden. Tenk at det skjer mye bare ved å gå bort i bussen og ta den og... For det jo ofte hvis man sitter og titter ut av vinduet, så ser man mennesker som går over veien og... Sykler som
krysse gata og ha perfekt timing med den fotgjengeren. Og det jo hverdagsdans. Koreografi. Man kan sitte og bare det så vakkert alt sammen. Folk har en helt sånn perfekt time, egentlig. De så fininnstilt hele tiden. Sånne bittesmå, helt enkle ting. Som man bare kanskje sitter for seg selv og tenker, herregud, det så fint når de fuglene flyr der, og den bilen kommer der, og uten at det virker spilt eller stressert. Det tenker jeg Men det øyeblikket det skjer noe dramatisk I livet, så mister man den fininnstillingen. Plutselig så blir den koreografien feil. Eller noe annet. Egentlig burde man bare gå rundt og filme det som skjer. Og så lage musikk til.